her nå. Nå skal Mikkel og Tveter sette opp to vegger på veien over, og Mikkel skal komme rundt og sliktes rundt. Jeg har en overbelastning i en scene som her. Og hvis jeg lar den hvile noen dager, så kan jeg kanskje spille den. Jeg har betennelse i hjernen, en belastningsskade. Og jeg tror jeg kan spille hvis jeg tar litt Paracet og noen Ibux. Jeg har vekket innsiden av ankelen, og jeg håper for å få spille. Det kan hende jeg får spille. Jeg håper det. Ganske slitsom dag hvor vi har ikke hatt så mye hvile, og ja, det er den dagen. Du gleder deg til i morgen? Ja. Ja. Første dag fikk jeg første økt. God trening i dag. Litt dårlig bane, litt dårlig baller. Men vi skylder ikke på det, så god innsats og bra, bra første økt altså, for å ha reist langt i dag. Så dette lover godt for en fin uke.